I mitt tidligere liv så var jeg en rusmisbruker, og jeg var hjemløs. Jeg hadde mistet all håp I hele livet, så livet mitt var jo fullt av fordervelse og rett og slett død. Jeg hadde ingen tro på at jeg hadde noe fremtidshåp, eller at jeg hadde noe grunn for å leve livet mitt, da. Men jeg pleide ofte å dra på et sted som heter Kotakkafeen, som holder til I Oslo. Og når jeg kom dit, så var det mennesker der som var så full av kjærlighet. Og jeg fikk så mye omsorg, og mennesker der så meg for den jeg egentlig var. Altså at det var noe mer I meg da, enn bare rusmisbrukeren. Og de ga meg et forslag, eller et tilbud da, om å dra på behandling. På den tiden der så var jeg veldig mye frem og tilbake, og I det ene sekundet så hadde jeg jo veldig lyst, og I det andre sekundet så var jeg jo redd da, for å dra fra det livet som jeg levde, for jeg kjente jo ikke til noe annet. Men en dag så endte det med at jeg faktisk dro. Altså jeg orket ikke mer, og jeg tok imot tilbudet, og jeg dro. Og da ble jeg sendt til Østerbo Evangeliesenteret, og jeg husker når jeg kom dit, stedet, det var jo så svært, og jeg var jo redd for alt. Men det tok ikke så lang tid, på grunn av de menneskene som der. De hjalp meg, altså de viste meg så mye kjærlighet, og de fortalte meg så mye om Jesus. Og ja, jeg så at de hadde det som jeg ønsket å ha. Det var liv I øynene deres, altså det bare strålte ut, og det hadde jeg lyst på. Og etter en stund på evangeliesenteret, så følte jeg bare det at jeg hadde funnet meg til rette. Altså, jeg var takknemlig for å være der. Og det ga meg håp, da. Det ga meg håp om et nytt liv. Og det med å bruke tida mi der inne med Jesus, det hjalp meg. Altså, det forsterket meg. Det styrket noe I meg. Og det hjalp meg til å bli den jeg var I dag. Uten Jesus så hadde jeg jo ikke vært Caroline. Altså, den Caroline som jeg I dag, jeg hadde sikkert vært død. I dag så har jeg fullført skolen. Jeg var jo 2 år elev på Østerbo som skole. I tillegg til at jeg var beboer tidligere da. Men nå har jeg fullført og har fått lærlingplass på Østerbo, på kjøkkenet der. Og det jo en velsignelse. Å kunne være der som du selv har vært I behandling. Man kan ikke be om et bedre sted enn å jobbe. Og det noe jeg ser veldig frem til. Og I dag så har jeg jo fått den familien jeg alltid ønsket meg. Og jeg har fått et nytt barn, en ny datter. Og jeg har fått tilbake kontakten med hun eldste min. Og jeg har fått en helt fantastisk mann. Og sånn som forholdet med familien min I dag, det bedre enn noen har vært. Og det takket være at jeg valgte å følge Jesus.